Da tar vi en biltur ut til Lista i 1949, med Farsund som utgangspunkt. Vi kjører forbi Kjørefjord og Biland, før vi kommer til Vanse. Vi kjører så videre utover Listaland. Her ser vi det gamle meieriet på Ore. Hassel passeres i nydelig sommervær. Så tar vi en tur til Vestbygda.